Hallo og velkommen til ETV. I dag har vi ønskereprisen, og vi skal sende Singapore Sling og få redningsoperasjonen og MK-visningen. Og for dere som sitter og venter på gamle Stavanger-programmet som har blitt ønsket, så kommer det i morgen, fredag klokka 19.30. Men nå først skal vi ha Singapore Sling. Håper det holder. Vær så god. Det hører ikke misforstå. Hei, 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 hei. Ok. I'd like to introduce this band. I'm sicker than a piece of poop on a stick. So, we got this great guy here, Gillickson. He's gonna take over for me. Yeah! Yeah, all right. He sings better than I ever fucking would. Could ever hope to dream of. But anyway, this is Singapore Sling. A couple songs. I'm not gonna say I hope you like it, because I know you will. Because if you don't, you don't have shit, you don't know shit about music. But that's okay. Right, Eric? Anyway. Yeah. Anyway, this is Singapore Sling. Let's hear it for him, yeah! Han der er selveste Torbjørn der, han er klar han også. Gir du? På seg, vær så god oss du som er klar med, oi. Hei, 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 tusen takk, tusen takk. Ok, det er greit. Bandet får sjansen til å spille to ganger for å gjøre en gang bedre enn andre med å fedt. Dere trenger ikke trappklappe to ganger. Det høres ut som det er dobbelt så mye folk, sant? Tåpelig. Applausen har vi allerede bestilt. Han er på CD. Sant? Så når vi spiller nå, så blir det hvem blir applauset. Det er litt av dere holder på med. Det er jo hjelp til... Ja, hold det for meg, ass, men sant? Ikke overdriv nå.
Så han sånn, under neste sang strenger, da kan jeg nesten ikke klappe. Ja, for alle stresser så jævlig, så begynner de å svette, så lukter det drit her med å sitte på scenen. Jeg kjenner lukter allerede for alle, sant? Calm down, sant? Trenger ikke dette. Eller er det bare Erik som ikke har tog deodorant på i dag? There he is. Dirty shit. Tutuba, er du klar du til neste sang? Ja, for jeg regner med at du tar sånn pause på mens alt det tullet vi sier. Ikke, nei, jeg vil ha det med på plader, fett nå, akkurat. Hallo. Running? Ok. After so many years of thinking, I know there's more to life than pretending to be happy when I'm only living a lie. So won't you help me, anybody? I need somewhere to hide. I'm so afraid of living, but I'm more afraid to die. The midnight sun taking me so high above. The midnight sun, with your help I may find some peace of mind. Yeah. Summer's here and I left Mr. Winter far behind me. I'm looking forward to a day that may a day in sunlight, when rain comes falling down on me. Sitting here waiting for the midnight sun. Come on, man. The midnight sun is taking me so high above. The midnight sun, with your help I may find some peace of mind. Yeah, yeah. Mr. Jesus. Yeah. Nå gidder faen ikke jeg mer, nå går vi bare. Han, ok, men si, ok, sant, nå har alle hørt, ok, men si takk til Gulliksen, han har vært stand-in vokalist, han har vært øvd med oss fire ganger. Boros egentlig vokalist sitter der, Eric Briggs, sant, men han kunne ikke stille i kveld, for han har fire-fem blødende mager så innvendig, sant. Dude, sant? That's a hell of a problem. Ingen hadde greit å sunge med fire-fem blødende mage, altså. Ja, med tre kunne de klart. Ja, med tre er greit, med fire. Det, that's it, altså, sant? Så en ekstra applaus til Jan Gulliksen som gadde være med oss for disse tre dagene. Perfect. I got something for you.
babe, lay that pistol down. Pistol packing mama, lay that pistol down. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Eneforhandler av Bergen Malingsfabrikk i Rogaland. Kvalitetsmaling til hyggelige priser. Fører alle kjente merker i maling, tapet, tepper, gardiner og belegg. Egen håndverksavdeling. Malerarbeid, gulvarbeid. Faglig betjening i alle avdelinger. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Og så får vi fra AMCAR-mønstringen og redningsoperasjonen. Det kommer nå.